Hallo og hjertelig velkommen til Bryt strikkenerd. En liten strikkepodcast fra Trøndelag, og plassen Frøya, og gården heter Nerklubben. Ja, her bor jeg, altså Bryt, og du finner meg på sosiale medier som Bryt strikkenerd. Der finner du meg både på Instagram, Revleri, på brukeren min og på den gruppa som vi har en del sosiale samstrikker og andre opplegg. Og du finner meg på Facebook i den gruppa der. Bryt strikkenerd. Og jeg tror også jeg har et nettside, vet du, som jeg selger villullgarnet mitt. Den heter også Bryt strikkenerd. Enkelt for meg og enkelt for deg. Bryt strikkenerd. Her har vi oss. Jeg trenger litt te. Jeg trenger meg at det er pittelite stund siden vi har holdt på med det her, så det tar litt tid. Sist var jo før jeg dro på båtferie, altså i juli, og nå er det kommet september, så det betyr at august har bare kommet og gått. Og sånn er det ofte i august med meg. Det er veldig oppstart, og da blir det ofte ikke tid til det her med podcast. Det har nok skjedd ganske mange ganger. Men jeg har strikket litt innimellom, litt på møter, litt om kveldene når jeg kommer hjem. Så strikking er det. Men kanskje mye sånn småtteri. Ja, det har vært en sånn småtteriperiode. Men noe, eller ganske mye småtteri er blitt ferdig. Ja. Men ikke de store, vakre produktene. Men ja, takk for å se hva jeg viser frem her. For det jeg tenkte da, det var at dere skulle få være med litt på den båtturen. For jeg har jo liksom både strikket, og jeg har hatt noe strikketreff, og jeg har jo da oppsøkt garnbutikker der jeg hadde muligheten til å finne det. Ja. Og så er det jo litt sånn jubel og feiring i dag, for det at vi har jo da, eller vi, jeg, la med dere, vi kan si det. Oppnådd den magiske grensa mi da, på 1500 følgere. Joho! Så tusen takk til alle dere som har trykket på abonnementknappen. Og tusen takk til alle dere nå som har ført meg over mange år. Det er utrolig stas, og det er utrolig takknemlig for at dere gidder å stikke innom det her mennesket her. Som fjaser litt om strikking, som Anne i Anne Strikk og Fjas, en podcast som jeg synes det er utrolig herlig. Snakke om litt det her med fjasing. Og man kan jo kanskje oppleve at det blir litt fjaseri med det her podcastdyr. Men i hvert fall så kjennes det sånn ut av og til når man sitter her og prater inn i denne skjermen. Men det er godt å vite at det er faktisk ganske mange av dere som ser på. Og det er mange av dere som responderer. Og det er jo det som gjør det her utrolig artig. Så tusen takk til dere alle. I forhold til giveaway, så blir det neste gang. I dag er det også litt giveaway, for jeg har jo vært på tur. Og når jeg på tur, så har jeg kjøpt noen bynyttgaver til noen som skrev kommentarer sist. For det synes jeg er litt artig. Det er ikke kanskje noen kjempedigre ting, men det er litt småtteri ifra den ferieturen min. Så bare vent og se. Så skal det bli litt vinnere både her og der, eller altså bynyttgaver til både den ene og den andre. Ja. Men neste gang så blir det en giveaway i forhold til 1500 følgere og litt mer. Og jeg håper jo at det stiger og stiger. Ja, det er jo veldig artig. Det som er artig, det er jo faktisk da at til flere jeg har følgere, så betyr det jo også at over hele det her Norges land, så er det noen jeg kan bli enda bedre kjent med. Sånn som jeg faktisk da opplevde på denne her turen. Og det var veldig stas. Og jeg håper jo at det vil skje neste gang jeg kanskje også drar på sånn båtstrikketur som for meg da, at jeg får noen sosiale treff. For det er veldig, veldig koselig. Og det er noe rart med denne strikkere, men vi har alltid noe å prate om. Det er veldig greit. Garn, oppskrifter, hva strikker du på? Og dermed så går det flerfoldige timer med en gang. Ja, ingen problem. Så jeg skal snakke litt om det da, selvsagt. Jeg laget jo ikke noen båtvlogg denne gangen her, fordi at det tar litt tid. Og denne gangen prioriterte jeg litt annerledes. Men jeg har jo tatt videoer, og jeg har tatt masse bilder.
Så jeg tenkte dere skulle få liksom ha en liten sånn båttur sammen med meg gjennom det jeg har strikket i løpet av sommeren. Så let's go, let's ta en tur på sjøen sammen med Britt og se hvor vi havner og se hvor hun har strikket på. Ja. Ja, det litt sånn, jeg kjenner at det blir sånn, hvordan er det å prate her, men vi får håpe det går bra. Men aller først så dro vi rundt den 16. Og det var jo sånn tanke at vi skulle dra dit været var best, enten sør eller nord. Men i forhold til strekninga vi skulle dra, sør eller nord, i løpet av de ukene, eller i hvert fall langtidsvarslet på Yr, sa at det var like dritdårlig vær, uansett hvilken retning vi dro. Da valgte vi å dra mot nord, krysse Helgelandsflessa, og Polarsirkelen var målet. Mm. Der er vi kjent, og vi vet at det er vakkert der, tenkte seg, uansett om været kanskje ikke er helt tipptopp. Og ja, det var noen som sa, ja, men dere har jo vært der mange ganger før. Jo, vi sammenligner litt som å dra på hyttetur. Hvis du drar til hytta di, så bruker du helt sikkert området som er rundt hytta di gang på gang på gang. Og det samme er det jo med oss når vi drar på båttur. Vi har jo noen favorittplasser oppover, og mot nord har vi fått ganske mange stjerneplasser som vi liker å komme tilbake til. Og det vil dere nå se denne gangen her også. Så, da starter vi. Den 16. drar vi av gårde. Og vi kommer faktisk først til Lysesundet. Da brenner det jo hele meg. For Follesundet så vet jeg jo at Fosenfarger er, at Marte i Fosenfarger bor. Det er jo ikke langt ifra Lysesundet. For dere som var der på den festivalen som Marte arrangerte, så var det jo, det er jo rett opp med det på det ankeret. Så det er jo ikke noe langt unna. Men da var vi på vei oppover, og da skjønte vi at, eller da skjønte jeg det at jeg skulle ikke mase på det. Nei, altså vi skulle liksom bare komme oss videre. Ja. Og det gjorde vi. Og da var det dårlig vær. Helt til vi krysset faktisk Helgelandsflessa. En 4 dager etterpå, rundt den 20. juli. Da var det faktisk sånn at vi så sola igjen. Altså tenk da, 4 dager med drittvær. Men egentlig så var vi liksom sånn haj på at vi nå var forut på sjøen. Og, ja. Og jeg fikk strikket masse før jeg kom til Brønnøysund. For jeg bruker jo litt mer tid til det. Det som er annerledes er jo at jeg får ikke strikket på dekk. Når det regner og sånn, så må du være inn. Men det går fint det. Så jeg kom faktisk ganske langt på en av de første. Og jeg hadde en som tanker på at jeg skulle strikke genser av. Jeg skulle strikke dem ferdig. Det ble jo ikke det, vet du. Men jeg strikket veldig mye på den her som er kommet sånn, og se på den fargen. Ja, det her, folkens, skal bli en bomullsgenser. Men ikke bare det, men det skal bli en Mariusgenser i bomull. Jeg snakket jo litt om det sist. Og jeg er faktisk nesten ferdig med bomullen. For jeg skulle jo ha en sånn strikk som nesten gikk an å strikke uten at jeg så noen ting. Og det har denne her vært. Så jeg har igjen en 2-3 centimeter før jeg skal faktisk da dele av til armene. Så ja, brukt mye tid på den. Jeg har brukt mye tid på den i starten. Det var veldig greit å sitte og bare la tankene fly og strikke. Men jeg jobbet også noe annet ganske mye i starten. Og det var loppa mi. Så først så viser jeg faktisk ikke noe som er ferdig. Jeg viser bare ting som er i gang. Ja, en prosess. For loppa av pinneguri. Jeg har jo årsamstrikk med loppa. Og da viser jeg dere litt fargen sist. Og nå vet du, se her på den her glade vårjakka mi, som jeg egentlig har kalt en slags Tussilago hestehovjakka mi. Nå blir det, vet du. Og ja, jeg har vel strikket vel omtrent de til båten, og så har jeg brukt noe på møter etterpå. Men jeg er snart ferdig med bordet her også. Det er bare en par centimeter her også, så er det på rangborden, og så har vi disse ærmene igjen da. Og det er det jo på den Mariusen nå. Så det er litt sånn neste podd, til neste podd så må det bli ærmestrikking. Hmm.
Men jeg veldig fornøyd og veldig glad i den fargen. Jeg tror det blir virkelig en kofte. Jeg alltid glad i loppa da. Uansett. Loppa is the best. Men denne kan du nå også legge da, i samstrikken til Borgestrik og Gunnis Englestrik. Hun har jo loppis, nei loppis, loppe, loppa, loppa samstrik av pinneguri. Og jeg har pinneguri hele året rundt, og da kan du strikke alt mulig av pinneguri. Så den skal jo selvfølgelig inn der. Og nå, når jeg begynte å tenke på det, at jeg har jo da pinneguri hele året rundt, for at jeg skulle strikke en del pinneguri, så har jeg jo ikke strikket noe mye av pinneguri. Jeg har begynt på en kofte, restefeste kofta. Den ligger, og den tror jeg ligger en stund til, for loppa blir absolutt mye mer. Og så fant jeg ut at, men jeg visste hva jeg skulle strikke av pinneguri mye. Nemlig våtta. Så det har jeg begynt på når jeg kom hjem. De her, nå skal vi se hva de heter. De, nå er Barlin-våtta nede de heter. Så nå er jeg altså ferdig med en. Og jeg har begynt på den andre jeg kommer litt oppi her. Det er liksom, jeg strikker en sånn samtidig. Ja. Og ikke gjør ferdig en, for da blir det tyngre. Men jeg strikker to halve, da går det bedre. Ja. Så har mål på det her og blir ganske snart ferdig. Både med den og loppa. Den tror jeg skal få ganske mye kjærlighet til neste gang. Så før jeg da kom til Brønnøysund, så har jeg strikket ganske mye på de dagene egentlig. Ikke alt det der da, jeg strikket litt hjemme, men kommer godt i gang både på den Marius-genseren og loppa-genseren. Og var egentlig strålende fornøyd med det. Og så begynner den jo da å få los. Jeg må snu meg litt for å se hva jeg har. Alt det er spennende garnet mitt. For Brønnøysund skjønte jeg jo at det er en garnbutikk. Brønnøysund er veldig sånn, greit å stoppe for oss. Og når vi kom til Brønnøysund, så ville jeg bare vise dere at endelig ble det også litt solnedgang. Så la oss liksom være med oppover Torghatten forbi Helgelandsflessa oppover Torghatten og til Brønnøysund, som da viste en nydelig solnedgang. Da har dere sett litt av Brønnøysund som ble liksom det vakre. Og så er vi jo da inn i den garnbutikken. Og den garnbutikken, den heter altså Ullbuksa. Artig navn. Og der hadde det var en skikkelig bra garnbutikk. Veldig masse utvalg. Stort utvalg.
Ikke så mye som var nytt, men jeg fant et helt nytt garntype som jeg ikke har prøvd før, som heter Mille Colory fra Lang. Det er altså et sokkegarn I en sånn herlig, knersig farge. Og det sånn 75% ull, og så det 25% sånn nylongreier. Ja, typisk sokkegarn. Men artig, og det glitter også. Jeg vet ikke om det kan komme fram. Jo, da ser dere. Glitter og stas. Og det her den første gi bort bynyttgaven som jeg skal sende, for jeg kjøpte også en til dere som bruker å se på. Og den heldige vinneren, det ble altså Hege Bergheim, som jeg kjenner ikke, men jeg kjenner litt lær, for du sulværing, fra Sula her ute I Frøya, og så bor du I Bergen. Så jeg veldig glad for at det var du som skulle få den bynyttgaven fra Brønnøysund, altså det herlige, fargerike, deilige sokkegarnet. Ja, så det skal jeg sende til deg. Og det kommer flere bynyttgaver etter kvart her. Det jeg kjøpte da, selv, det var også en sånn, men så kjøpte jeg noen pinner, vet du. Oi, så nesten nedi her, ja. Noen pinner som jeg har fått anbefalt av noen andre. To rett og en vrang, for eksempel. Kari, tror jeg, har brukt denne, Karianne. Og så jeg også Fosenstrikk Marte hadde brukt disse her ergonomiske pinner. Det var veldig, fordi de mjuk og greier. Når du skal strikke disse her fantastiske... kan vi se, hva den heter nå? Bakertwine heter det. Bakertwine. Grytekluttene. Og det har jo jeg lyst til å strikke, og det har jeg jo allerede strikket noen av, og jeg synes også at det veldig hardt og tungt å strikke med vanlige pinner, så tenkte jeg at ok, da må jeg prøve med disse. Og så hadde Fosen strikkmarte, og visst at hun strikket med Maya-garnet. Så det måtte jeg også da kjøpe, for det hadde jeg heller ikke prøvd da. Så det ble med fra ullbuksa, når jeg var innom der. Ja, så det var jeg jo ganske fornøyd med. Det andre jeg kjøpte her, det var en poink rosa veske. Og den var utrolig snedig å ha resten av turen her. Det var utrolig hva som gikk ned av strikking, må jeg bare si. Masse. Så den liksom var klar... som et sånt lager for båten hele tiden, hadde jeg det meste jeg trengte nede I den vaska. Så det var et godt kjøp, synes jeg. Ja, så da, etter vi har vært I Brønnøysund, så dro vi jo videre da. Og innimellom der da, så strikket jeg jo på neste samstrikken, for det begynte jo å nærme seg slutten av måneden til fargesamstrikken til Margrethe Slettan. Og der har jo jeg også nå en samstrikk med hennes mønster når det gjelder den podcastdesigner-samstrikken min. Og det altså Margrethe. I Margrethes hobbykrok. Ja, tror jeg det. Og den julimåneden så var det gul. Og jeg strikket den her kluten der som jeg ble ferdig med. Som heter, ja må bare se noe igjen da. Tror jeg ser det riktig. Fosnakluten heter den. Mm. Fosenkluten, kanskje. Eller Fosnakluten. Ja, Fosnakluten. Ja. Fosna. Og den strikket I safrangarn. Utrolig artig mønster. Kanskje det rett vei. Det litt... jeg tror nesten det litt samme hvordan vei det. Ja. Så den ble ferdig. Og så innimellom der, da, så strikket jeg ganske mye på den her. Kattesokkene. Og jeg var ikke helt ferdig på båttur, men ferdig når jeg kom hjem. Og de her strikka sterk. Ja, og de her skal bli en julegave. Til datteren min. Jeg tror ikke hun ser på, som sagt. Så hun jo veldig glad I katter, så da det jo fint å ha egne kattesokker, tenkte jeg. Artig mønster. Ja. Og Margrethe, det jo ikke slutt. Min samstrikk med hennes mønster ikke slutt før 1. oktober. Så du har enda masse tid til å strikke masse fine mønster av Margrethe.
Og denne måneden her, så er det, hvis du går inn på fargestrikken hennes, og altså, det er jo også en innsamlingsaksjon i forhold til kreftsaken, sånn hele året. Vi har jo Kristin som har rosa samstrikk i oktober. Ja, men Margrethe har hele året. Og så plutselig, ja, noe torsdag tror jeg, eller noe sånt, onsdag, torsdag, så kom det pakke i posten til meg. Ifra Margrethe. Se på den strikkeveska her da, folkens. Med nota. Hun hadde funnet det her stoffet her, og da hadde hun tenkt på meg. Veldig koselig. Tusen, tusen takk. Og ikke minst, så har hun kjøpt en, laget en til, heter, og den heter dere. Det er en premie i den samstrikken. Og det vil jo også bli premie fra meg. Så her er det om å gjøre, bare legge inn. Og det er mange fine mønster til Margrethe. Og noe kan du også bruke direkte inn i hennes fargesamstrikk, hvis du går inn og ser, for det er veldig mange forskjellige farger den måneden her, for det er veldig mange sånne krefttyper som tydeligvis er i fokus nå i september. Så sprett inn og se der, og så kanskje kan du da matche med å plukke et design, for jeg vet at hvis du bruker designen hennes inn i hennes fargesamstrikk, så er det en sånn ekstra, ekstra lodd, ja. Og dobbel og drippeldippe i vei også, tenker jeg. Ja, det er helt greit. Og det er jo det at det er, hun har jo, ja, den der kofta hennes er jo et stort prosjekt, og det er kanskje litt dårlig tid på det, men du rekker godt å strikke både sokka og kluta, som hun har en del av. Så løp inn, sjekk ut Margrethe sin design. Og så er det jo litt sånn artig, fordi at det er jo bingoen til ikke strikka meg rundt, men Anne. Ja, skriv navnet her, så jeg helt sikker på at det blir rett. For nå sitter jeg og liksom snakker utenfor manus, som jeg ikke har formet meg på, da er hjernen min litt sånn tom i dag. Der er blant annet, det vet jeg i hvert fall, at i den bingoen hennes så til Anne, så er også en rute som heter Design fra Margrethe. Så da får du også krysset av en rute i hennes bingo. Så, inn og gjør det også. Her har vi mange muligheter. Så jeg håper flere join oss og blir med på det. Ja, så da er det, ja, da ble jeg endelig vist noe som var ferdig også, og det var jo kanskje på tide. Men nå drar vi litt videre. Nå skal vi fra Brønnøysund, som vi var, så kjører vi nå til Nesta. Der fikk jeg nemlig los på ny garnbutikk. Den har ikke vært der før. Ny garnbutikk på Nesna. Og det er jo litt fint, for på Nesna da, så er det også et bryggeri. Det liker jo denne her mannen min. Og så er det et veldig bra sånn servicesenter i forhold til å få dusj og vaske klær. Og liksom greist opp sånn midt i leia oppover. Og så er det kort vei til samvirkelaget. Og nå, også strikkebutikk. Strikkebutikk, bryggeri. Ja, det er mange ting som gjør at der er det muligheter for å stoppe mer enn en gang. Og da vite at det er en ordentlig garnbutikk der, det beroliger mitt hjerte. Det må jeg bare si. Ja. Så da var vi jo innom Tråsnella. Det var det den heter. Og ja, der var det også fant jeg også nytt garn som jeg ikke hadde sett før eller brukt. Og det var godt gammeldags hosoband. Ifra Lettloppi.
eller Lopi, lett opp igjen noe. Lopi er selve, eller i, det her, hva heter egentlig det? Istex, ja, er vel firmaet. De har altså eget sånn sokkegarn dem også, og det er jo litt sånn som minner om raggarnet vårt, men jeg har jo ikke prøvd hosoban, så da må man prøve det, og Norda liker veldig godt sånne skikkelig gode raggsokker, tjukkelabber, i godt gammeldags raggarn, så han var egentlig veldig fornøyd med at jeg har funnet det, men jeg har ikke begynt på dem enda da, men det er jo sånn som ganske kjappstrikket. Så jeg tenkte kanskje å legge opp et par, som kanskje kan også gå inn i Marits garnkaos grått er rått, for eksempel. Ja, kanskje rekker det. Det er vel nå til 1. oktober eller 30. september, den fristen. Og så fant jeg noe annet, som jeg ikke fant før jeg for, nemlig den her fargespillgarnet. For jeg hadde jo da holdt på med det her kveldstemning av Marte Helgetun. Og når jeg skulle da begynne å snu på andre siden, så fant jeg ikke andre, sant? Og leta og tenkte at ja, jeg må bare kjøpe nytt. Og det fant jeg faktisk da på Nesna. Men som dere ser bak her, når jeg kom hjem og hadde litt ekstrem støvsuging og under sofa og sånn, da dukket det forsvunnet nøste opp. Så nå har jeg altså to. Det gjør ingenting. For jeg har sett en del fine sjal sånn, da strikket med bare en sånn hespe. Og det er egentlig nok, for jeg ser jo at det blir ekstremt stort med to. Sånn som der kveldstemning blir. Men deilig det er jo til vinteren. Men jeg tror mer at jeg kan tenke meg ett i bare ett sånt. Og så skal det andre bli gave, for jeg har en potensiell mottager til det. Så ja, der fant jeg noe annet artig. Også nemlig sånne pinnestoppere med selv på. Åh, de er veldig, veldig artige altså. Så det blir nemlig da bynytt gave til noen av dere. Dere må noen måtte få disse her sauene her, vet du, som var så søt. Jeg blad i boka mi for å finne ut hvem var det som vant dem. Det var du, Merete Hafskjær. Så du skal få sånne søte sauestoppere til pinnene dine, pluss at det ligger faktisk litt sånne søte markører her med litt sånn sjørelatert, altså skjell er det. Mm, litt sånn vakre. Ja, som jeg også fant da på Nesna. Så ja, man finner det utroligste. Bare man finner en strikkebutikk, tenker jeg. Mm, ja, kjempedeilig. Etter det da, så da har vi nå vært snart på tur en uke, for å si det sånn. Da så vi på meldingen at den helgen blir det faktisk litt vakkert vær, også i nord. Vi valgte da å dra til Rødøya, og hadde noen fantastiske dager der, og like så ei øy som heter Sørfugløy. Åh, da er alle uværsdagene bare glemt. Så jeg tenkte dere skal få bli med meg på de her to vakre øyene, i vakkert, vakkert vær. Thank you.
Men tida flyg. Da var det om å gjøre igjen å komme seg til Bodø før en ny uværsby kom med vind og dårlig vær. Da skjønte vi at vi måtte komme oss dit litt før vi hadde tenkt. Og måtte bli litt lenger enn vi tenkte. For datteren vår, Ane, hun skulle dra nedover til Trondheim. Det var senest torsdag. Og vi måtte da, på grunn av litt dårlig vær, dra inn allerede tirsdag. Og være i ro onsdag. Ja. Sånn er det i båtlivet. Vi må liksom skifte om ganske fort, og plutselig ser vi at det blir en helt annen endring. Men da skjønte jeg jo at jeg fikk en hel dag i Bodø til å ikke gjøre noen ting. Men da må man jo finne på noe. Så da var det at jeg skrev denne etterlysningen, om det var noen som har muligheten eller lyst til å treffe meg på en kafé, og snakke om strikking og garn, eller være med meg på garnbutikk. Og jeg fikk napp! Den første, det var Pernilla i Garnlyst, og hun ville gjerne komme på en kafé og prate om strikking, og det gjorde vi. Og timene, de bare flaug av gårde. Og det er det jeg sier, bare gi oss strikkere et tema om garn, strikking og oppskrifter, så er det liksom gjort. Da kan vi holde på i dagevis. Det er ingen problem. Og så hadde Finne Lilian, hun hadde da også litt tid. Hun ville gjerne vise meg de strikkebutikkene, og jeg er veldig glad for at hun gjorde det, for jeg tror ikke jeg har funnet spesielt den siste, den som heter Nøste i Storgata. Den lå inni i et samvirkelag, oppi, langt oppi høgge, for meg da, forbi sentrum, sikkert ikke for dere som har kjent i Bodø, men for meg som er turist, så er det ikke sikkert at jeg har funnet det. Kanskje jeg har gitt opp litt på veien oppover. Men jeg er veldig, veldig glad for at Lilian tok seg tid til å være med meg, og jeg fant jo litt skatter der også da, det må jeg bare si. Den første butikken vi var på, den heter En rett og to vrang, og da skjønte den at den var i Bodø. For der var det, og det at det var Bodø-kamp, det var mye sånne ferdigprodukter, Bodø, ja, supporter strikkeopplegg, som var i den butikken. Men ellers så var nok det en butikk som var litt sånn, det var ikke sånn kjempe masse, ja, nytt garn for meg, det var helt sånn vanlig, tradisjonelt, ok, liten grei butikk. Men jeg fant tjupa, bakom her. Tja. Jeg fant det lille lerke på ganske nedsatt pris. Så det kjøpte jeg for å strikke en liten barnekjole, tror jeg. Eller en dokkekjole, et eller annet. I hvert fall så, det er ok. Og det har jeg ikke prøvd før. Så det er jo litt greit å få lov å prøve noe nytt. Og så kjøpte jeg bynyttgave til den heldige vinner, som er der. Solveig Åse Larsen. Og det er en pitteliten sånn strikkemarkørveske. Og inni her så ligger det selvsagt markører, nemlig sånne gummibjørnegreier. Det var litt vanskelig å få den skarp sikkert. Kanskje hvis jeg ser gjerne der da. Ja, der ser dere. Så det ligger det nedi her. Kanskje litt annet blir tømme her nedi også. Litt andre markører. Fin sikkert nå. Som kan passe det. Så det synes jeg var det, og så er det jo litt sånn du kan henge den på en veske også da. Så har du litt strikkemarkørene med det, og det er sikkert plass til et målband og litt forskjellig. Artig. Så det var da fra en rett og to vrang, altså ikke to rett og en vrang, men motsatt. Så det er en strikkebutikk som heter nesten det samme. Og det er kanskje et vanlig navn da. Og så kom jeg da inn til Nøste. Og da må jeg bare innrømme at jeg gikk ørlite grann spader. For der var det nemlig garn som jeg absolutt ikke hadde prøvd før, som heter Hip Knit. Og blant annet så den, skal vi se, ja, Hip Knit Wool for eksempel. Og der har jeg bare tenkt å strikke en festivaljakke. Og kanskje litt roligere farge enn som er vanlig for Brit da. Men i de to brunfargene her, dere ser jakka der, så skjønner dere kanskje litt hvorfor. Så jeg tenkte at dette kunne være en sånn litt slenge seg på, ha på seg, ut kvelden, ja, på arbeid, festival kanskje? Ja, kanskje kan det bli litt festival også.
Og hippool, aldri prøvd før. Kjentes veldig, veldig deilig ut. Så det måtte bli med igjen. Og da, vet du, ble det med også to. Jeg har jo blitt mer og mindre forelsket i denne fargen her da. En knalle, knalle blå. Så det blir da byenyttgave til deg, Marit. I lovbra strikk. For da, det har jeg jo møtt på Fortuna. Og vi skal møtes igjen på Fortuna. For Fortuna nemlig skal ha ny samling i januar. Og den har jeg meldt meg på. Det jo lurt da jeg har bursdag. Så det liksom bursdagsgaver til meg. Fra dem jeg bor i lov med. Jeg sier det litt sånn. Slepp dem å tenke på bursdag og julegave. Det blir litt det samme. For det jo liksom det som det beste jeg vet da. Og det var altså så bra sist. Nå det jo vinteren da. Det var veldig herlig. For det var så vårstemning sist jeg var, da vi fikk flyttet det fram til april. Men det kan være bra å ha et sånt godt strikketreff midt i vinter så. Det tenker jeg vi vil gjøre bra. Og da treffer jeg deg, Marit. Men jeg skal sende deg da. Så du skal slippe å vente helt til at vi treffes i januar. Men du skal få det nå. Kanskje kan det bli en lue. Men det som jeg gikk aller mest spader i, det var et fluffy garn. Det var så fantastiske farger, og selv om at det var, ja, det var absolutt fluffy, og kanskje noe jeg ikke egentlig sikker og går med, så bare måtte jeg ha det. Og jeg egentlig så glad for at jeg valgte det, for det var egentlig strikketrøsten min resten av den turen. For etter vi hadde snudd, og spesielt siste uka, da var vi altså i sånn, ja, hurra meg rundt, komme oss hjem før alt stygge været kommer, og at vi klarer å komme oss hjem før vi blir sittende sværfast en eller annen plass mellom Rørvik og Frøya. Så heldigvis hadde jeg det her glade fargene som dere skal få se nå om et lite øyeblikk, for nå blir det et lite sceneskifte, nemlig. Tjoho! Tjoppa deg! Her kommer jeg med Milla Fluffy Genser! Og se på det her fargene! Jeg bare måtte, når jeg så det her fargesprakende garnsymfonien som lå nede i denne korga, så måtte det bare bli med meg. Og som sagt, så ble det en slags trøstestrikk da, på veien hjem. Og det her har blitt en sånn ekte kulturskole-kirkemedarbeider-genser for meg som jobber med minste. Jeg tror det hjelper å ha på seg en sånn glad genser når den kommer inn i rommet. Det må være bra. Og den faktisk mye mer deilig enn hva jeg trodde når jeg startet med den. Jeg trodde kanskje at det ville bli litt mer sånn, ja, det jo et fluffy, støffy garn. Litt skikkelig 80-tals egentlig. Men ja, den ble bedre enn hva jeg trodde. Den faktisk ganske så deilig å ha på seg. Men det klart, for en 56 år gammel dame, så er det kanskje ikke dette han skal kle seg i. Men jeg liker farge, og jeg elsker å kle meg i regnbue. Så alder ingen betydning. Jeg tar på meg det. Og så matcher det jo utrolig bra med denne her koppen, med logoen min som Carina Tønder, en kunstner fra Frøya, har laget for meg. Ja, så det er jo riktig. Jeg er jo en sånn fargesprakende dame. Jeg elsker jo denne fargen. Så dermed ble det denne Milla Fluffy genseren, også da fra Hipknit. Du finner oppskriften der hvis du også vil prøve deg på en litt mer fargeglad genser. Du kan jo selvfølgelig tone det noe ned da, i forhold til hva jeg gjør. Så, det her altså del 2, og ikke bare at det del 2 rett etter, det faktisk del 2 dag 2. Går kveld så rakk jeg ikke noe mer, så dermed så prøver jeg nå å gjøre siste rest av denne her episoden på neste dag før jeg nå skal på arbeid. Ja. Så hvordan jeg greier liksom å holde denne her tråden, det jo en liten utfordring, men kanskje går det bra.
Og hva har du vært med meg nå da, fram til Bodø? Og diverse strikkebutikker og litt byneutgaver har det jo blitt. Og nå skal vi altså snu igjen og nedover. Og vi hadde jo som sagt en slags forhåpning på at det skulle gå litt sakte, men det ble litt endring i det. Men vi starta med godt mot, det så ikke så verst ut. Og første stopp blei faktisk Støtt. Og Støtt er en sånn plass som vi alltid har lyst litt innom. Og nå passa det veldig fint på leia nedover å ta akkurat den stoppen der før neste målet, som da også er et mål vi bruker å ha ofte, det er Svartisen. Og på Støtt, vet du, der bor det jo en lite stjernemenneske, en liten stjernestrikkedesigner. Eller hun bor ikke der, da, men hun er født og oppvokst der på Støtt. Nemlig Bitta Mikkelborg. Og nå har jo jeg vært der opptil, ja, en liten klø på nesen, opptil flere ganger. Og Bitta har jo sagt det at 'Å, du er på drømmeøya mi, og synd nå er jeg akkurat dratt', eller 'Å, jeg kommer neste uke'. Denne gangen her var nemlig Bitta der. Og jeg var modig og sa at 'Hei, her er jeg. Kanskje du har lyst til å ta en kopp kaffe med meg på den fantastiske, vakre restauranten som er på Støtt?' Hun kom, vet du. Så der fikk Britt et ordentlig stjernetreff på Støtt med Bitta Mikkelborg. Og da er det jo liksom virkelig, jeg må virkelig puste djupt for å ikke bli sånn starstruck når hun kommer inn. Og jeg tror det gikk bra. Jeg tror jeg klarte å oppføre meg ganske rolig. Men det er klart, det vet jo om dere som har fulgt meg lenge, at Bitta Mikkelborg, eller Bitta mi, da, har vært en viktig del av min strikkeutvikling. Jeg har fulgt henne gjennom mange, mange år og har inspirert meg. Og gjennom bl.a. den kluteallongen som hun har hatt nesten hver sommer, så har jeg lært bl.a. det å strikke hullstrikk. For det var jeg ikke vant med. Og hun har egentlig òg lært meg det å strikke sokker. For det var jeg heller ikke noe særlig god på når jeg starta min strikkekarriere rundt 2006-2007. Så ja, Bitta mi betyr en del for meg. Og når jeg var i Bodø, så kom jeg jo på det at jeg hadde faktisk ikke kjøpt eller ha med meg noe bomullsgarn som at jeg kunne strikke årets sommerkluter. Så det måtte jeg jo da kjøpe. Når jeg var på Nøstet, så fant jeg jo vanlig mandarin naturell. Og allerede mens jeg var i Bodø den dagen, så strikka jeg en av klutene, så den var liksom ferdig før jeg kom til støtta. Nemlig da sommerperler. For sånn den blir lett, det er jo kanskje ikke så nøye den her heller. Men det er et sånt enkelt strukturmønster. Så den, jeg vet ikke om den var nummer én eller to, men ja. Den er en forholdsvis enkel sak og grei å strikke. Og som sagt i mandarin naturell. Ja, så det gikk unna lett. Så hvis du, og det er jo det som er poenget, er du med på Bitta mi sin Facebook-side, så ligger jo disse her oppskriftene helt gratis for hver og en. Så det anbefaler jeg jo. Det ligger jo mange, for det ligger jo fra alle de klutesamstrikka nå har hatt gjennom veldig mange år. Så man trenger jo ikke kjøpe den kluteboka hennes, man kan faktisk bli medlem på Facebook-sida, så ligger det en haug med gratismønster akkurat der. Og så, før jeg da traff Bitta mi, så hadde jeg lagt opp til firerbanden. Ja, det var jo en som hun hadde med, da. Skal vi se den, ja. Her. Den ser jo heller ikke så godt ut, mønsteret kanskje, men. Og et veldig sånn enkelt strukturmønster. Og da, vet du, istedenfor å be om autografen, så ba jeg om at hun kunne strikke en rad i denne her kluten. Og det gjorde hun. Her er en liten video av det. En måte å ha autograf på er jo da å få designeren til å strikke én omgang. Ikke sant? Ja, men det blir veldig bra. Det var bra du ga meg rett omgang. Jeg ja. Ikke sikkert at du husker hvordan de andre omgangene var. Okay.
har ikke sagt hvordan du har det seg. Ja, det litt sånn som når vi driver og synger en del av det her visegreiene, så vi lager ting selv. Så kan jeg ikke nå tekst. Nei. Og ja, jeg kunne selvsagt ha tatt et sånt dybde intervju da, når jeg først hadde anledning til å, og muligheten til å treffe henne. Men jeg var ikke der, jeg hadde mest lyst bare å prate med henne, bare for å treffe med henne. Hun vet jo at jeg har digget henne i mange år, rett og slett. Vi har vært litt I kontakt, og I fjor hadde jeg jo årssamstrikk med bytta mi. Så da var det jo mange som var med på akkurat den, og det var jo, visste hun godt om. Og så vet hun at jeg utrolig glad I den vakre øya støtt. Så jeg tenkte dere skulle få en bitte liten smakebit ifra det også. Men, når den først da liksom hadde havnet litt på bytta mi kjøret, for å si det sånn, så fant jeg jo ut det at den boka, den måtte jeg jo ha. Så den bestilte jeg jo da, for jeg visste jo at den nye boka hennes, nå på den andre siden, som heter Byttas gavestrikk. Kjappstrikka gaver. Og det betyr også småstrikk. Og ja, dere vet jo, jeg jo en liten fond av småstrikk. Det jo, der har du med noe som jeg ser jeg kan bli fort ferdig med. Det går på litt sånn tålmodighetsgenet mitt, og det å se at ting blir ferdig. Så derfor blir det ofte mye småstrikk. Jeg litt dårligere på det her med litt større prosjekt. Men I år så har jeg jo liksom utfordret meg selv på at jeg minst skal strikke en genser I løpet av en måned. Og bli ferdig I hvert fall med en hver måned, og det har jeg faktisk greid frem til nå. Og jeg tror kanskje jeg skal klare det helt frem til jul, så det skal bli 12 ulike gensere til meg eller noen andre. Så det ganske bra. Men fortsatt mye småstrikk. Og når den boka kom da, her det nemlig utrolig mye fint. Her en liten sånn oversiktsbilde. Og jeg valgte med en gang at jeg skulle strikke... Fin, fin flettelue. For dere vet, I forhold til dette villullgarnet mitt, så driver jeg jo på å prøve ut mange forskjellige luer I forskjellige flettestrikkmønster. Og da var det klart at da måtte det bli en lue fra bytta mi også, som måtte prøves I finull. Og her den. Veldig fornøyd med det her også. Jeg synes dere villullgarnet blir så fint I flettemønster. Så ja, jeg gleder meg til den genseren til Nola som han skal få til jula. Den Johan-genseren som jeg snakket om en par ganger. Den har ikke fått noe kjærlighet nå I det siste, så den må tas opp da. Men det jo noen dager igjen til jul, så det må gå bra. Men her, fin, fin flettelue av bytta mi, som du finner I den nye boka. Og så det jo her også, jeg elsker sånne avslutninger, når det blir så fine, nesten som en rose da på toppen. Ja. Den her kan jeg også ha med dusk, men jeg har vært uten hvertfall enda. Så får vi se hva jeg velger siden. Dette skal også, jeg har jo en plan på at her ungene mine skal få ei flettelue til jul. Ei hver siden. Så de har et lite sånn souvenir fra vilsauen våre dem og da. Så kan de gå og skritte av det når de på studiene sine. Jep, sopp, nå det. Sånn. Så her litt som begge I lue også. Deilig og god å ha på seg. Er det klart villull, da blir de god og varm. Så det ganske artig, synes jeg, for tiden. For nå begynner jeg å se en del ferdige resultat. Med dem som har fått villullgarnet, som har strikket svollelua.
og den Bjørnli lua fra Fortuna. Og så Marit i Marit Garnkaos, altså ikke en fantastisk lue. Her ser dere bildet av den. Som heter Be Swax Hat av Amy van der Loor. Og ja, den står absolutt på to-do-lista mi. Så fortsatt muligheter å kjøpe villullgarn hvis noen vil ha det. Jeg må beklage til den som bestilt sånn rett etter jeg for på ferie. Det ble jo liggende ganske lenge før jeg fikk sendt ut. Så jeg håper at du tilgir meg, men det er i hvert fall kommet frem nå da, og at du har fått begynt å lage litt strikkeglede rundt det. Og jeg må igjen da takke til alle dere som patron i forhold til villull. Det har hjulpet veldig mye i forhold til å holde på med denne jobben, med å ta vare på villulla, eller ulla til villseven, og gjøre det om til garn. Det er det det heter. Og nå til helga skal vi inn og levere årets ull, som det kan bli garn i løpet av 2023. Jeg tror at det ikke går så lenge som til vanlig. Men boka her, ja, det er jo flere fine mønster her. Jeg er litt på våttekjøret snart nå. Litt fordi at heimstrikka har jo det som ja, samstrikk da, som de bruker å ha hvert år. Og da var det en par sånne litt lettstrikka, tenker jeg, litt tjukke, som dem står på to do. Og så plukket jeg ut, og så dem. Så i hvert fall så er det to muligheter for noen våtter her. Og så har jeg startet med en klut, som heter romantisk klut. Det finnes både i håndkle og kluta, men jeg startet med kluten. Og den er sånn, det er hjertet, er det mulig å se det, tror jeg? Ja, det er. Den er jo der i hvert fall. Jeg fant ut at det var nesten like greit å se på andre siden. Ja. Men det er sånn at du ser hjertene i rett strikk på ene siden, og i rillestrikk på ene siden. Så det her er jo en sånn grei ting å strikke. Og som sagt, kjapp strikka, og kan brukes til gave. Så det her er jo type litt sånn ekstra julegave som jeg kan putte inn i. Eller på en jordtrefest, som det skal være utlåning. For det skal det jo, det skal jo begynne håpentligvis i år, at det skjer etter to år uten. Så, ja, anbefaler kjøpe boka. Masse fine oppskrifter. Mye barne og sånn babytøy. Og, ja, lua og våtta og kluta og sokka. Skjerf, sjal, babyteppe. Ja, you name it. Der finner du det. Og når jeg da kom hjem, så fant jeg også ut at jeg skulle gå enda mer inn i bytta mi, for jeg hadde jo en par sokker som jeg startet på i januar, som heter Bassene. Bytta mi har en sånn årsalong på Facebook, eller jo, ja, på Facebook, hvor jeg strikker herresokker, 12 par herresokker i løpet av et år. Og jeg har jo gjort det før med å bruke bytta mi, stort sett bytta mi sine oppskrifter, for en del år siden. Så jeg hadde jo da tenkt å henge med meg nå når hun virkelig hadde laget en sånn along. Men det har også vært med dette par. Men de ligger jo der. Jeg har jo kjøpt oppskriftheftet som kommer i en ny oppskrift hver måned. Og de blir jo liggende der i evigheter. Så sokka skal det bli på Ola etter hvert. Nå så for dette nå, altså kanskje et par av hosobann. Så, og kanskje et til da, er det bra. Også Johan Genser. Nei, jeg synes det begynner å snakke bra i julegave. Ja, vi må si det sånn. Men som sagt, fantastisk å få møte deg, bytta mi, hvis du ser på. Og ja, jeg skulle ønske jeg egentlig skulle opp til Fredrikstad neste helg. Da er det strikkefestival i Fredrikstad, og jeg vet at hun skal stille ut der. Men jeg har jo også lyst til å gi bort en sånn bynytt gave i forhold til at jeg traff bytta mi. Fordi at, ja, om ikke jeg kjøpte garn eller boka eller et eller annet å ha med der, så går det jo an å kjøpe i ettertid. Så derfor har jeg også trukket ut en bynytt gave som er litt sånn bytta mi relatert. Og det jeg tenkte, det var at de kunne få velge seg et håndfarget garn som bytta mi også jobber med gjennom nettbutikken.
Og det altså deg, Nina, i den glade tråden. Så du skal få en lenke til meg, hvor du kan velge deg en av Vitami sine håndfarger og garn. Det må være en bra bydditt gave, tenker jeg. Og ja, og ikke nok med det. Det ikke så ofte at jeg husker på det å legge inn i samstrikka. Og det i hvert fall mer som sjelden at jeg vinner. Men jeg vant faktisk i Vitami sin samstrikk. Det var en liten premiering på alle klutene i sommer. Og den firerbanden med hennes autograf inni vant en liten premie. Jeg vet ikke hva det Så det får dere se neste gang, for da kommer det sendende sitt til meg i løpet av en par uker. Åh, hurra, vær rundt, sier jeg bare. Ja, da har vi liksom vært gjennom mitt stjernetreffmøte på Støtt. Og så bæres det videre nedover. Vi var da på Svartisen, som var en kjempedag. Det var da var det sydendag. Så det vi gjorde da, det var vi lå helt i ro når vi var der og så på alle turisterne som for opp og ned. Vi beregner ikke selv som turister, for det jo liksom tredje gang vi der. Ja. Men det var masse, var folksomt, så vi valgte da å si at vi kan bare ligge i ro, så valgte vi å dra litt senere på kvelden, og vi hadde en fantastisk tur oppover til Svartisen. Og vi ser jo det selvfølgelig, som ja, litt mer betenkelig da, at den minker jo for hver gang vi der. Og denne gangen her så har vi ikke muligheten til å komme i nærheten, så jeg har aldri gjort det, men Ola og ungene har prøvde å gått enda nærmere. Det som har skjedd jo at den borte en mye lengre rute også, for å komme opp til liksom det punktet nærmest da. Så det nesten en kilometer lenger. Bare det siden vi startet å besøke Svartisen. Mm. Men jeg jo mest fornøyd at jeg kommer meg opp akkurat dit jeg vil, og jeg kjenner meg jo så ekstremt mye sprekere etter den reise jeg har hatt det her siste året. Ja. Det jo så forundelig, og jeg satt så pris på det, og jeg så takknemlig. Det må jeg bare si. Bare sånn en passant her. Jep, så begynte vi å skjønne at været, det var i stor endring. Og det kom kulingvarsel på kulingvarsel, og vi skal jo over et havstykke som heter Folla. Ja, det skal nedover, og vi skal prøve å rekke og komme oss på jobb. Så da, i stedet for å reise sakte som vi hadde tenkt da, og sette av en Sigurd på Rørvik, og så skulle vi dra sakte videre, det måtte vi bare gire om. Så på en 4-5 dager så dro vi egentlig da ifra Svartisen og hjem. Og det blir veldig lange, lange kjøretimer. Og når du ikke da bruker seil, så blir det også mye motor, og det, ja, det litt mer stressomt, synes jeg da, enn å få sitte på dekk og ha det fint. Men det en del av båtlivet det også. Og så opplevde vi jo det fantastiske da. Når vi endelig skulle over Folla, akkurat den dagen så var det faktisk nesten blekkstille. Det mellom de her kulingene så var det da helt perfekt. Der stopper vi også motoren, fordi vi har gått tom for drivstoff. Er det mulig? Ja, det er mulig.
Vi har vært i den tru at vi har en kjempesvær sånn dieseltank på 1200, men har tydeligvis misforstått noe av den informasjonen, for det var bare 600 liter. Og da jeg ikke har fylt noen plass siden vi dro, så er det klart at det en dag må bli tomt. Og det ble det. Og da måtte vi altså få hjelp av redningsselskapet. Men heldigvis var det jo blekstilt, helt ok, bare veldig flaut for skipperen da. Ja, jeg er ikke så flau, jeg bare tenker, nei, dette visste vi ikke om, så det er vi unnskyldt. Men og jeg vet du som der også litt starttrykk, ikke bare bit av mye, vet du, men jeg litt starttrykk når redningsselskapet kommer også. For i barndommen så var jo det redningsskøyte basar i bygda mi. I bygda mi var det jo ikke så mange som bodde, så det var heller ikke så mye som skjedde. Det var liksom bedehuset med søndagsskole og misjonen og sånn. Og så var det ikke så fullt religiøse, altså redningsskøyte basaren som var på skolen. Og da ble det vist sånne redningsskøytefilmer, vet du, du tar sju, og de redda, og actionfilm. Det var, for meg som ikke var vant til å gå på kino, vet du, det var helt fantastisk det der. Og så fikk vi se skipperen. Når skipperen skal ha seg mat. Ja. Det var stor underholdning i den lille bygda. Så for meg så er redningsskøyteselskapet, det er liksom, wow, det er noe viktig, det er noe fantastisk. Og det er det jo. Og da liksom, å møte dem sånn i nødens stund, ja, da ble jeg litt startsjukk. Sånn er det. Skal ikke noe mer til. Men vi ble som sagt redda, og vi kom oss videre. Og ja, vi hadde noen mål å komme oss helt hjem, men det gjorde vi altså ikke. For mellom Lysesund og hjem, altså, det har vi snakket om litt før, Lysesund, ikke så rakt ifra Fosenstrikk, så... Ja, ble vi fittende sværfast på Uthaugde helt ned mot Ørlandet. Og det var som det var en høststorm, altså. Jeg har noen bilder av det her. Ja, det var bare å kle på seg, og det var helt greit å ikke være på sjøen den dagen. Absolutt ikke. Og så rullet vi inn, og ja, konklusjonen er jo at det var ikke så verst. For vi greide å utnytte de dagene som var bra, til å gjøre masse fine ting, og så var vi sammen og ha det bra. Men det har vi ønsket oss snart noen sommer med bare finvær også. Jeg må bare innrømme det. Men neste år, da tror jeg det blir sørover. Ja, nå må vi begynne å kikke nedover og se hva som finnes der. Men som sagt, det jeg frykter mest der da, det er jo at jeg blir stående fast i Møre og Romsdal, for der er jo så mange plasser jeg skulle ha sett som jeg vet om, siden jeg har bodd der, og aldri kommet meg til, fordi jeg ikke har hatt den muligheten. Så det blir vel kanskje først må jeg gjøre ferdig det. Eller så prøver vi i år og skal dra på noen småturer i nærområdet da. Vi var på en fantastisk fin tur førre helg til Øysetemagerøya, så håper vi kanskje kommer oss til Lysesund. Ja, det kan gjerne lure en dit uten at han skjønner at jeg da skal besøke Fosenstrikk. Ding! Ja. Sånn er det. Man liksom godsnakker litt, tror jeg, og så, ja. Ikke si alt med en gang, når jeg liksom blir veldig entusiastisk over at skal ikke vi dra til Lysesundet? Det er akkurat i dag, det er så fint vær, sier jeg, vet du. Det vil være perfekt seglvind over Frohavet, og let us go. Og så kommer jeg dit, og så tenker jeg, Marte, nå er jeg her. Ja. Så ikke bli overrasket, Marte, hvis jeg plutselig ringer deg. Ja, så det var det. Når jeg kom hjem, så har jeg som sagt prøvd å strikke av mye av det som dere har sett her nå, og gjort ferdig, alle de her små prosjektene. Det jeg ikke har vist, som jeg hadde med meg, men som nå er hjem, det er jo det her fruktnettet. Goink! Det har jeg jo hatt i båten, men så tok jeg med meg og hjem her for å vise dere da. Så det skal stort sett henge i båten. Her er det med clementiner, my favorite fruit. For det at nå er det tid for det, og ikke kom hjem og si at man kan ikke spise det før jul. Dette kan jeg spise så lenge det er godt. Og nå begynner det å bli nemlig tid for både mandarin og clementiner, at det er godt. Det er ikke godt ifra sånn cirka februar, til nå, men nå er det perfekt.
Og det har ikke noe med jul å gjøre for meg. Jeg har bare gleden av at det er godt. Så sånn er det. Og så måtte jeg jo prøve det her ergo... No, altså, det er så vanskelig ord. Ja, de gode pinnene som skulle brukes til Bakers Twine gryteklutter. Nå skal jeg bruke veldig sakte, så kan jeg greie det. Ergonomiske, det er dyslektiker. Da må vi bruke stavelser når det er lange ord. Ergonomiske, hørte dere det? Så hvis dere lærere, så er det en metode å jobbe med lange ord. Ja, og jeg har ikke øvd meg nok. Skulle ha klappet dem, hoppet dem. Ergonomiske, hvis jeg gjør litt sånn. Ja, her en liten dysleksiøving til dere. Men, ergonomiske pinner til Bakers Twine. For jeg hadde jo da strikket sommerperler, fosnakluten og firerbanden. Og det ble jo resten av det. Og da tok jeg meg et vårbomullsgarn fra Viking. Og så hadde jeg da bare to tråder, men det vårbomullsgarnet fra Viking er ganske tjukt. Og da var det helt perfekte, gode Baker Twined kluter. De er jo artige å strikke, så det er faktisk mitt tredje par andre i år. Og det skal fort bli noen flere. Og ja, pinnen var bra. Det hjalp. Det ble ikke så tungt. Det ble litt lettere, så det er nok en riktig anbefaling å kunne bruke den pinnen til akkurat det her Baker's Twined opplegget. Ja, da har jeg skravlet meg gjennom det her. Det som er noe aller, aller viktigste er jo at neste gang er det jo en feiring av at jeg har fått 1500 følgere igjen. Og det er jo det her kommunikasjon som er under det her YouTube-videoen er jo en del av det her kommunikasjon oss imellom. Selv om jeg ikke svarer alltid, så leser jeg jo alt. Og for meg er det veldig spennende å få vite litt hva dere holder på med, og tilbakemeldinger dere har i forhold til det dere har sett. Det er jeg utrolig takknemlig for. Det jeg lurer på denne gangen her, som har blitt spennende å få noen tilbakemeldinger på, er når jeg tenkte å si, ble du kjent med meg? Når oppdaget du podcasten min? Eller når ble du kjent med meg? Og som gjorde at du har begynt å se på podcasten min. Det har jo litt artig å ha hørt noe. Ellers så er det noe bare å skrive litt om hva du strikker på. Ja, andre fine ting. Så gjør det, så blir det den store trekningen. For jeg har nemlig, etter jeg kom hjem fra båtferie, jeg har vært på fargestrikk i Akeleiehagen. Der traff jeg Kate, og har kjøpt noen gevinster til dere. Og så har jeg vært innom Fortuna, og det var også kort før jeg la inn bestilling og hentet det på vei til øvingshelg med FAB-gruppa mi. Så, men der var det også lagt inn og premia i forhold til å feire 1500 følgere. Så da sier jeg bare på gjensyn ganske så snart, håper jeg. For det er noe med å komme seg inn i treninga. I hvert fall en gang i måneden bør den inn og lande la med dere. Ha det bra så lenge! We were young and we were free and running. Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason to chasing pavement on my own, 'cause you're here to stay every night. But you show me life is full of faces. Sometimes clouds got in our favorite places. But we were young and